Hva var det jeg måtte huske på? Åja, blomsten må ha vann! Har jeg glemt noe? Åja, blomsten! Har jeg husket alt nå? Åja, blomsten, ja! Det var noe jeg skulle huske! Åja, jeg må vanne blomsten! Det var noe viktig jeg skulle huske på! Ah! Har jeg glemt noe? Åja, blomsten! Hva var det jeg måtte huske på? Åja, blomsten må ha vann! Har jeg husket alt nå? Åja, blomsten, ja! Det var noe viktig jeg skulle huske på. Ah! Det var noe jeg skulle huske. Åja, jeg må vanne blomsten. Har jeg glemt noe? Åja, blomsten! Har jeg husket alt nå? Åja, blomsten, ja! Hva var det jeg måtte huske på? Åja, blomsten må ha vann! Det var noe viktig jeg skulle huske på! Ah! Det var noe jeg skulle huske. Åja, jeg må vanne blomsten. Har jeg glemt noe? Åja, blomsten. Har jeg husket alt nå? Åja, blomsten, ja! Det var noe viktig jeg skulle huske på! Ah! Hva var det jeg måtte huske på? Åja, blomsten må ha vann! Har jeg glemt noe? Åja, blomsten!
Har jeg husket alt nå? Åja, blomsten, ja. Det var noe jeg skulle huske. Åja, jeg må vanne blomsten. Det var noe viktig jeg skulle huske på. Ah! Har jeg glemt noe? Åja, blomsten! Hva var det jeg måtte huske på? Åja, blomsten må ha vann! Har jeg husket alt nå? Åja, blomsten, ja! Det var noe viktig jeg skulle huske på. Ah! Det var noe jeg skulle huske. Åja, jeg må vanne blomsten. Har jeg glemt noe? Åja, blomsten! Har jeg husket alt nå? Åja, blomsten, ja! Hva var det jeg måtte huske på? Åja, blomsten må ha vann! Det var noe viktig jeg skulle huske på. Ah! Det var noe jeg skulle huske. Åja, jeg må vanne blomsten. Har jeg glemt noe? Åja, blomsten. Har jeg husket alt nå? Åja, blomsten, ja! Det var noe viktig jeg skulle huske på! Ah! Hva var det jeg måtte huske på? Åja, blomsten må ha vann! Har jeg glemt noe? Åja, blomsten! Har jeg husket alt nå? Åja, blomsten, ja! Det var noe jeg skulle huske! Åja, jeg må vanne blomsten!
Det var noe viktig jeg skulle huske på. Ah! Har jeg glemt noe? Å ja, blomsten! Hva var det jeg måtte huske på? Å ja, blomsten må ha vann! Har jeg husket alt nå? Å ja, blomsten, ja! Det var noe viktig jeg skulle huske på. Ah! Det var noe jeg skulle huske. Å ja, jeg må vanne blomsten. Har jeg glemt noe? Å ja, blomsten! Har jeg husket alt nå? Å ja, blomsten, ja! Hva var det jeg måtte huske på? Å ja, blomsten må ha vann! Det var noe viktig jeg skulle huske på. Ah! Det var noe jeg skulle huske. Å ja, jeg må vanne blomsten. Har jeg glemt noe? Å ja, blomsten. Har jeg husket alt nå? Å ja, blomsten, ja! Det var noe viktig jeg skulle huske på! Ah! Hva var det jeg måtte huske på? Å ja, blomsten må ha vann! Har jeg glemt noe? Å ja, blomsten! Har jeg husket alt nå? Å ja, blomsten, ja! Det var noe jeg skulle huske! Å ja, jeg må vanne blomsten! Det var noe viktig jeg skulle huske på. Ah! Har jeg glemt noe? Å ja, blomsten! Hva var det jeg måtte huske på?
ja, blomsten må ha vann. Har jeg husket alt nå? Ja, blomsten, ja. Det var noe viktig jeg skulle huske på. Ah! Det var noe jeg skulle huske. Ja, jeg må vanne blomsten. Har jeg glemt noe? Ja, blomsten. Har jeg husket alt nå? Ja, blomsten, ja. Hva var det jeg måtte huske på? Ja, blomsten må ha vann. Det var noe viktig jeg skulle huske på. Ah! Det var noe jeg skulle huske. Ja, jeg må vanne blomsten. Har jeg glemt noe? Ja, blomsten. Har jeg husket alt nå? Ja, blomsten, ja. Det var noe viktig jeg skulle huske på. Ah! Hva var det jeg måtte huske på? Ja, blomsten må ha vann. Har jeg glemt noe? Ja, blomsten. Har jeg husket alt nå? Ja, blomsten, ja. Det var noe jeg skulle huske. Ja, jeg må vanne blomsten. Det var noe viktig jeg skulle huske på. Ah! Har jeg glemt noe? Ja, blomsten! Hva var det jeg måtte huske på? Ja, blomsten må ha vann. Har jeg husket alt nå? Ja, blomsten, ja. Det var noe viktig jeg skulle huske på. Ah!
Det var noe jeg skulle huske. Åja, jeg må vanne blomsten. Har jeg glemt noe? Åja, blomsten. Har jeg husket alt nå? Åja, blomsten, ja. Hva var det jeg måtte huske på? Åja, blomsten må ha vann. Det var noe viktig jeg skulle huske på. Ah! Det var noe jeg skulle huske. Åja, jeg må vanne blomsten. Har jeg glemt noe? Åja, blomsten. Har jeg husket alt nå? Åja, blomsten, ja. Det var noe viktig jeg skulle huske på. Ah! Hva var det jeg måtte huske på? Åja, blomsten må ha vann. Har jeg glemt noe? Åja, blomsten. Har jeg husket alt nå? Åja, blomsten, ja. Det var noe jeg skulle huske. Åja, jeg må vanne blomsten. Det var noe viktig jeg skulle huske på. Ah! Har jeg glemt noe? Åja, blomsten! Hva var det jeg måtte huske på? Åja, blomsten må ha vann! Har jeg husket alt nå? Åja, blomsten, ja! Det var noe viktig jeg skulle huske på. Ah! Det var noe jeg skulle huske. Åja, jeg må vanne blomsten. Har jeg glemt noe? Åja, blomsten! Har jeg husket alt nå?
Åja, blomsten, ja. Hva var det jeg måtte huske på? Åja, blomsten må ha vann. Det var noe viktig jeg skulle huske på. Ah! Det var noe jeg skulle huske. Åja, jeg må vanne blomsten. Har jeg glemt noe? Åja, blomsten. Har jeg husket alt nå? Åja, blomsten, ja. Det var noe viktig jeg skulle huske på. Ah! Hva var det jeg måtte huske på? Åja, blomsten må ha vann. Har jeg glemt noe? Åja, blomsten. Har jeg husket alt nå? Åja, blomsten, ja. Det var noe jeg skulle huske. Åja, jeg må vanne blomsten. Det var noe viktig jeg skulle huske på. Ah! Har jeg glemt noe? Åja, blomsten! Hva var det jeg måtte huske på? Åja, blomsten må ha vann! Har jeg husket alt nå? Åja, blomsten, ja! Det var noe viktig jeg skulle huske på. Ah! Det var noe jeg skulle huske. Åja, jeg må vanne blomsten. Har jeg glemt noe? Åja, blomsten! Har jeg husket alt nå? Åja, blomsten, ja! Hva var det jeg måtte huske på? Åja, blomsten må ha vann! Det var noe viktig jeg skulle huske på. Ah!
Det var noe jeg skulle huske. Å ja, jeg må vanne blomsten. Har jeg glemt noe? Å ja, blomsten. Har jeg husket alt nå? Åja, blomsten, ja. Det var noe viktig jeg skulle huske på. Ah! Hva var det jeg måtte huske på? Åja, blomsten må ha vann! Har jeg glemt noe? Åja, blomsten! Har jeg husket alt nå? Åja, blomsten, ja. Det var noe jeg skulle huske. Åja, jeg må vanne blomsten. Det var noe viktig jeg skulle huske på. Ah! Har jeg glemt noe? Åja, blomsten! Hva var det jeg måtte huske på? Åja, blomsten må ha vann! Har jeg husket alt nå? Åja, blomsten, ja! Det var noe viktig jeg skulle huske på. Ah! Det var noe jeg skulle huske. Åja, jeg må vanne blomsten. Har jeg glemt noe? Åja, blomsten! Har jeg husket alt nå? Åja, blomsten, ja! Hva var det jeg måtte huske på? Åja, blomsten må ha vann! Det var noe viktig jeg skulle huske på. Ah! Det var noe jeg skulle huske. Åja, jeg må vanne blomsten. Har jeg glemt noe? Åja, blomsten. Har jeg husket alt nå?
Åja, blomsten, ja. Det var noe viktig jeg skulle huske på. Ah! Hva var det jeg måtte huske på? Åja, blomsten må ha vann! Har jeg glemt noe? Åja, blomsten! Har jeg husket alt nå? Åja, blomsten, ja! Det var noe jeg skulle huske! Åja, jeg må vanne blomsten! Det var noe viktig jeg skulle huske på. Ah! Har jeg glemt noe? Åja, blomsten! Hva var det jeg måtte huske på? Åja, blomsten må ha vann! Har jeg husket alt nå? Åja, blomsten, ja! Det var noe viktig jeg skulle huske på. Ah! Det var noe jeg skulle huske. Åja, jeg må vanne blomsten. Har jeg glemt noe? Åja, blomsten! Har jeg husket alt nå? Åja, blomsten, ja! Hva var det jeg måtte huske på? Åja, blomsten må ha vann! Det var noe viktig jeg skulle huske på. Ah! Det var noe jeg skulle huske. Åja, jeg må vanne blomsten. Har jeg glemt noe? Åja, blomsten. Har jeg husket alt nå? Åja, blomsten, ja! Det var noe viktig jeg skulle huske på! Ah! Hva var det jeg måtte huske på? Åja,
blomsten må ha vann. Har jeg glemt noe? Åja, blomsten. Har jeg husket alt nå? Åja, blomsten, ja. Det var noe jeg skulle huske. Åja, jeg må vanne blomsten. Det var noe viktig jeg skulle huske på. Ah! Har jeg glemt noe? Åja, blomsten! Hva var det jeg måtte huske på? Åja, blomsten må ha vann! Har jeg husket alt nå? Åja, blomsten, ja! Det var noe viktig jeg skulle huske på. Ah! Det var noe jeg skulle huske. Åja, jeg må vanne blomsten. Har jeg glemt noe? Åja, blomsten! Har jeg husket alt nå? Åja, blomsten, ja! Hva var det jeg måtte huske på? Åja, blomsten må ha vann! Det var noe viktig jeg skulle huske på! Ah! Det var noe jeg skulle huske. Åja, jeg må vanne blomsten. Har jeg glemt noe? Åja, blomsten. Har jeg husket alt nå? Åja, blomsten, ja! Det var noe viktig jeg skulle huske på! Ah! Hva var det jeg måtte huske på? Åja, blomsten må ha vann! Har jeg glemt noe? Åja, blomsten! Har jeg husket alt nå? Åja, blomsten, ja!
Det var noe jeg skulle huske. Åja, jeg må vanne blomsten. Det var noe viktig jeg skulle huske på. Ah! Har jeg glemt noe? Åja, blomsten! Hva var det jeg måtte huske på? Åja, blomsten må ha vann! Har jeg husket alt nå? Åja, blomsten, ja! Det var noe viktig jeg skulle huske på! Ah! Det var noe jeg skulle huske. Åja, jeg må vanne blomsten. Har jeg glemt noe? Åja, blomsten. Har jeg husket alt nå? Åja, blomsten, ja! Hva var det jeg måtte huske på? Åja, blomsten må ha vann! Det var noe viktig jeg skulle huske på. Ah! Det var noe jeg skulle huske. Åja, jeg må vanne blomsten. Har jeg glemt noe? Åja, blomsten! Har jeg husket alt nå? Åja, blomsten, ja! Det var noe viktig jeg skulle huske på. Ah! Hva var det jeg måtte huske på? Åja, blomsten må ha vann! Har jeg glemt noe? Åja, blomsten! Har jeg husket alt nå? Åja, blomsten, ja! Det var noe jeg skulle huske. Åja, jeg må vanne blomsten. Det var noe viktig jeg skulle huske på. Ah! Har jeg glemt noe?
bremsen. Hva var det jeg måtte huske på? Åja, blomsten må ha vann. Har jeg husket alt nå? Åja, blomsten, ja. Det var noe viktig jeg skulle huske på. Ah! Det var noe jeg skulle huske. Åja, jeg må vanne blomsten. Har jeg glemt noe? Åja, blomsten! Har jeg husket alt nå? Åja, blomsten, ja! Hva var det jeg måtte huske på? Åja, blomsten må ha vann! Det var noe viktig jeg skulle huske på! Ah! Det var noe jeg skulle huske. Åja, jeg må vanne blomsten. Har jeg glemt noe? Åja, blomsten. Har jeg husket alt nå? Åja, blomsten, ja! Det var noe viktig jeg skulle huske på! Ah! Hva var det jeg måtte huske på? Åja, blomsten må ha vann! Har jeg glemt noe? Åja, blomsten! Har jeg husket alt nå? Åja, blomsten, ja! Det var noe jeg skulle huske! Åja, jeg må vanne blomsten! Det var noe viktig jeg skulle huske på. Ah! Har jeg glemt noe? Åja, blomsten! Hva var det jeg måtte huske på? Åja, blomsten må ha vann! Har jeg husket alt nå? Åja, blomsten, ja!
Det var noe viktig jeg skulle huske på. Ah! Det var noe jeg skulle huske. Åja, jeg må vanne blomsten. Har jeg glemt noe? Åja, blomsten. Har jeg husket alt nå? Åja, blomsten, ja! Hva var det jeg måtte huske på? Åja, blomsten må ha vann! Det var noe viktig jeg skulle huske på. Ah! Det var noe jeg skulle huske. Åja, jeg må vanne blomsten. Har jeg glemt noe? Åja, blomsten! Har jeg husket alt nå? Åja, blomsten, ja! Det var noe viktig jeg skulle huske på. Ah! Hva var det jeg måtte huske på? Åja, blomsten må ha vann! Har jeg glemt noe? Åja, blomsten! Har jeg husket alt nå? Åja, blomsten, ja! Det var noe viktig jeg skulle huske på. Ah! Hva var det jeg måtte huske på? Åja, blomsten må ha vann! Har jeg glemt noe? Åja, blomsten! Ok, Siv, jeg tar poenget ditt. Du er bare veldig glemsk. Kan jeg få lov til å gå nå? Hæ? Hvem er du?